coming. Det et veldig rart spørsmål du har til. Kan vi få låne Saga til å lage høl I isen? Nei. Ikke? Nei. Ok, vi har øks. Hæ? Ja, vi skal ha ball. Ja. Så vi har øks da, men det tok så jævlig lang tid. Jag vet inte ett bål upp här då. Au. Där är oj. Nej, där där är oj. Det är nej, handskarna mina passar ju inte där. Ja. Yes. Du. Känner du dig står nu? No. Ja, jag känner det. Det är lite scary egentligen. Går det bra, tar hjälp? Nej. Ja, jeg har kjent litt på den. Går det bra? Går det bra! Var det kaldere, eller var det varmere da? Jeg kaller den på Facebook, eller var det litt varmere? Ganske likt egentlig. Ganske likt det. Litt mer sjokk, kanskje. Det gøys. Nice! Ja. Sen är det vatten alls. Vill du ha där? Det hade varit nice. Good shit. Good shit. Yeah. Nice. Ja. Ikke rør meg.
Det var bra. Ja da. Ja, der gutta. Ja da. Yeah. Oh, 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 oh. Ja da. Hvorfor er jeg med på det her? Etter første gangen så var jeg sånn, det her er jo bare retarded. Første gangen så var jeg sånn, aldri. Det skjer fint. Aldri, det skjer aldri. Ja. Men jeg går ut, det er jævlig vanlig. Så bare, åja. I guess. Og så blir man litt sånn intrigued bare. Hva som skjer her egentlig? Det er et artig fenomen. Så blir man det en gang til, og så blir det så man har. Det er så chill ut, vent på meg et par, 10 minutter da, så kommer jeg ut igjen. Fem inn. Ja. Fuck yeah! Who is the master? Huh? Who's the master, dude? You are! You are! You are! Yeah, I am! Yeah! Yeah, bro!